Det ikke en selvfølgelighet at kirker og trossamfunn mottar støtte fra det offentlige. Det normale vil være at de som hører til i et livssynssamfunn, bærer utgiftene selv i form av medlemsavgift og tiende. På den måten vil den også være fri fra fremmede ideologiske bindinger. Bakgrunnen for vår nåværende støtte må vel sies å være at vi har hatt en statskirke der driften i stor grad har gått over stats- og kommunebudsjett. Prinsipielt har dette skjedd i form av skattekroner fra borgerne som er fordelt ut til kirkesamfunnene. Som en konsekvens av dette igjen har også andre trossamfunn fått sin prosentvise del med basis i lov om trudomssamfunn og ymist anna. Siden tro og livssyn er så viktig i menneskers liv, og ut fra et rettferdighets- og likeprinsipp, er det ikke unaturlig at denne støtten fortsetter også i fremtiden.